velkommen til ny YouTube-video og ny tur. Jeg står nå helt, helt ytterst og helt nord på Hellesøy for å gå en ny tur. Den turen står på ut.no at den skal ta 1,5 timer. Jeg har gått den en gang før. Husker så vidt hvordan det er. Jeg er med dronen, så jeg håper jeg allerede har vist noen dronevideoer og at det blir enda mer i løpet av videoen. Så jeg håper dere har lyst til å følge med, og så kjører vi på. Begynner bak meg her. Her er hvertfall ruten, kan vi se. Ta-da! Her står jeg. Der. Og skal gå hele veien ut dit. Jeg kommer nok bare til å gå samme vei frem og tilbake, i stedet for å gå hele veien rundt. Det er bare til å begynne å gå, og så er det et fyrtårn på slutten, helt ytterst. Det blir bra. Let's go! Og helt nord i Øygrens, så langt du faktisk bare kommer. Det blåser en del der ute, det kan dere sikkert se på sjøen. Her er jo selvfølgelig fyrtårnet du kommer til. Jeg har ikke brukt så lang tid i året, nå har jeg brukt... Jeg brukte under en time, men nå har jeg stoppet og filmet litt, gått tilbake igjen, frem og tilbake, litt sånn. Men det er veldig fint der ute. Spesielt på dager som dette. Jeg sjekket i bilen i sted, og det var 8,5 grader. Skal også sies, det er litt gjørmete uansett om det har vært fint vær eller ikke, så bruk tursko med litt ankel på egentlig. Det tror jeg best. Jeg håper dette var interessant å se en ny tur her i Frøygeren. Nå skal jeg bare nyte en mellombar, og så tar jeg samme turen tilbake igjen. Du kan også gå en annen runde tilbake igjen, sånn som jeg viste på kartet i begynnelsen. Men jeg velger å gå den samme turen tilbake igjen, sier du der jeg... Jeg er kjent per nå. Kanskje en annen gang tar jeg den andre runden rundt. Ok, da var jeg tilbake igjen i bilen og brukte 1,5 timer, sånn som det faktisk sto at jeg skulle bruke. Jeg skal nå hjem og begynne å redigere denne her. Håper det blir noe bra ut av den, og at jeg har fått nok materiale til å faktisk ha en video, i stedet for at det bare blir 1 minutt. Så tusen takk for at du så på, og gjerne legg igjen en like, og gjerne abonner hvis du ønsker det. Igjen, tusen takk. Snakkes i min neste video. Over ut, og ha det bra. Dette er forresten utsikten min nå når jeg står parkert her. It's very nice.